Er du opptatt av at du skal gå på en ny og moderne skole? Bjerke er sikkert et godt alternativ for deg. Bjerke har et bruttoareal på over 9000 kvadratmeter. Vi kan tilby medier og kommunikasjon, studiespesialiserende, idrettsfag, og vår helt nye linje, musikk, dans og drama med fordypning i musikal. Søknadsfristen er 1. mars.